Halleluja. Jeg trodde ikke det kom noe her i kveld. Men halleluja, vi er forventningsfulle. Og jeg må si det at jeg kjenner at Gud, han har noe på gang. Han har noe veldig sterkt på gang. Er du enig i det? Og jeg tror det at vi går inn i noe som vi ikke aner rekkevidden av. Halleluja. Jeg vet ikke hvordan det er med deg, men jeg forventer veldig mye av Gud da. Jeg har vel sagt det før også, at, og jeg møter mange, det er mange som har sånn kamp for tida. Og det er mye kamp altså, for djevelen han kommer bare for å stjele, for å myrde og for å ødelegge. Men jeg, sa Jesus, jeg kommer for å gi deg liv og overflod. Halleluja. Og halleluja. Kan vi ikke slå opp Bibelen vår? Har du Bibelen med deg? Så kan vi lese fra Josvas bok. Skal jeg begynne med noen sånne fine innledningsord, vet du. Det er jo sånn at jeg liker å ta noen sånne Jesus. Herre meg litt etter Jesus for tida. Han satte seg ned, og så preka han, vet du. Han satte seg ned, og så preka han. Men han preka jo 4-5 timer sikkert, da, så jeg vet ikke om det holder for meg. Men det står, så er det Josvas bok, så står det: ingenting skal stå seg imot deg i alle ditt livs dager. Liksom jeg var med Moses, vil jeg også være med deg. Jeg vil ikke slippe deg, og jeg vil ikke forlate deg. Jeg lurer på noen ganger. Kommer Jesus igjen nå, tror du? Jeg har lurt på det i mange år, egentlig. Og så har jeg tenkt liksom sånn at ja, kom, kjære Jesus, jeg vil være rede i tide og utide. Og for noen år siden, så jeg var temmelig nyfrelst, så hadde jeg flyttet ut ifra Alfa Anne Moi. Jeg bodde hos de i Kvinesdal, så hadde jeg flyttet ned i et telt, ned på jordet der nede på Nesia, i Nese. Og så leste jeg om en som heter Richard Wurmbrandt. Har dere hørt om han? Han satt i mangfoldige år i fengsel for Jesu navnets skyld. Og hver dag så kom det inn en fangevokter med en revolver, satte revolveren foran panna på han. Dette er dagen, sa de til han. Klikk, sa det. Hver dag, i flere år, holdt de på sånn. Og til slutt så bare ønsket han at pistolen var ladd, så han kunne få reise herifra. Men Gud bevarte den. Men jeg ble så grepet av de historiene, av de som ble forfulgt for Jesu navnets skyld. Og jeg husker bare en natt, jeg bodde nede i teltet mitt, nede på arbeidsplassen min, nede i Neset der. Og jeg hadde en liten kanarifugl, jeg hadde en katt, og jeg hadde en bikkje. Og det var full krig hele dagen, og kveld og natta med var det full krig. Og så husker jeg, da jeg hadde lest den boka til han Richard Wurmbrandt, så leste jeg den også. Det øsregnet, jeg husker, det haglet nesten, det var øsregnet, plasket på teltet. Og så for jeg opp av sengetøyet mitt, og jeg ble så grepet at jeg for ut i regnvær i bare unikken. Og det var mye på natta det her sånn. Og så ropte jeg til Gud. Gud, sa jeg, hvis at den forfølgelsen kommer over mitt liv, hvis jeg skal få lov til å oppleve den sånn forfølgelse som Richard Wurmbrandt eller noen andre har gjort, så kommer jeg til å fly fortere enn Peter noen gang har flytt. Jeg så feigheten i meg. Jeg så frykten. Jeg så alt dette. Men så talte Gud til meg. Veldig sterkt. Ronald sa han, du skal få kraft i det den hellige ånd kommer over deg. Halleluja. Og jeg tror vi går inn i en tid nå, dere. Og jeg er overbevist om det, at vi går inn i en tid der vi kommer til å få bli mer og mer avhengig av den hellige ånd. Mer og mer avhengig av et nærkontakt med Jesus Kristus. Vi går ikke bare lenger på møte for å få noe, men vi går på møte for å gi noe. Og vi går ut i verden, ikke for å få noe, men for å gi noe. Og jeg tror det at menneskene der ute, de venter på deg og meg, for at vi skal kunne få lov til å servere en levende oppstanden Kristus.
Det holder ikke lenger å bare komme med ord. Jeg er så lei ord noen ganger at jeg holder på å spy. Det er helt sant. Jeg roper til Gud natt og dag, så roper jeg til Gud, Gud, du må stadfeste ditt ord med de medfølgende tegn og under. Jeg er lei av å snakke og se på sykdommer og be for syke hele tida. Vi gjør det, opplever sterke ting, og det er jo herlig når du hører sånne vitnesbyrd som Trond. Og det bare forsterker min tro på den levende Jesus Kristus. Halleluja. Og vi går ikke for noe annet som for Kristi menighet, så går vi for fullkommen legedom og helse. Om ikke det blir noe av det, ikke sant, det blåser vi bare kjører på. Amen. For du skjønner en ting, han kan ikke fornekte seg selv, han som har skrevet denne boka der. Og jeg har sagt det hundrevis av ganger i de årene jeg har vært frelst. Det er jeg så glad for en ting. Det er ikke Ronald Gunnarsen som har skrevet denne boka her. Amen. Halleluja. Tenk på det at vi er dobbelt så mange her i kveld som Jesus hadde, vet du. Tre ganger så mange. Har du tenkt på det noen ganger? Halleluja. Det står i Josvas bok. Ingen skal kunne stå seg imot deg hele, alle ditt livs dager. Liksom jeg var med Moses, vil jeg være med deg. Jeg vil ikke slippe deg, jeg vil ikke forlate deg. Vær frimodig og sterk. Vær du bare riktig frimodig og sterk. Nå hopper jeg litt. Denne lovens bok skal ikke vike fra din munn. Hva vil det si? Jo, det vil si at Gud har gitt meg et levende ord som jeg må nødt til å mate meg med, og det er dette levende ordet som er virksom i mitt liv, som jeg skal servere ut i den døende verden. Ikke bare til den døende verden, men for deg og meg også. Vi skal oppegge hverandre på vår høyhellige tro. For Gud, han er den samme. Jesus er den samme i går, i dag, til evig tid så er den samme. Halleluja. Amen. Jeg lengter etter, jeg har sagt det til Gud mange ganger, jeg elsker, og jeg lengter etter, jeg elsker Jesus først av alt, det er jo klart, men jeg lengter etter å se mennesker få en berøring av den hellige ånd. Halleluja. Lengter å se det at når det kommer, når det syke kommer, heldigvis så har jeg opplevd en del ting. Spesielt i den siste tiden også. Jeg har vært ganske tøft ute, jeg også nå. Men jeg må si det at det så kommer telefoner. Og Roland, kan du be for meg? Kan du be for meg? Kan du be for meg? Og så ber jeg, og plutselig så hører jeg et hyl i andre enden, vet du. Jeg er fullstendig frisk. Wow, tenkte jeg. Hva var det som skjedde for noe? Jo, du skjønner en ting, at Gud har gitt meg en tro. Han har gitt deg en tro også. Ikke en forstandstro, for hvis vi bygger vår tro på forstanden vår, så faller alt det vi holder på med. Men vi må ha en guddommelig tro, en guddommelig tro i vårt hjerte, for det er den som bryter åket, og det er salvelsen som bryter åket. Det er salvelsen i deg og meg som setter plagen og bundet i frihet. Ikke om predikanten er der, eller stor, større, størst, den som kanskje har minst tro, det er predikanten. Hallo? Ja, det kan det være. Jeg spurte en predikant en gang for mange, mange år siden. Så spurte jeg dette. Jeg bør ikke, du vil ha tid inn fra Herren her. Så jeg, nei, jeg bør ikke det, så jeg får den preken jeg har prekt før. Gode Gud, ja, men da må jeg alfabete Gud, tenker jeg. Hvis jeg har preket den før, så må jeg alfabete Gud. Så blir det jo bare et munnhell, ikke sant? Men jeg tror at det som bor i vårt hjerte, det skal velge fram i den tiden vi går inn i dere. Halleluja. Tror du på vekkelse? Gud vil vekkelse. Men hvis du og jeg skal tro på vekkelse, så må mørkt ditt og mitt hjerte også vekkes opp. Halleluja. Amen. Halleluja. Jeg gikk på en bibelskole en gang i tida. Og så gikk jeg rundt, og jeg syns det var alt det som jeg leste i Bibelen, vet du hva det var? Det var sterkt. Det var sterkt alt sammen. Jeg bladde over fra den ene siden til den andre. Alt jeg leste, det var bare sterkt alt sammen. Og jeg gikk rundt hele dagen. Vet du, så gikk jeg på bibelskolen og ropte ut, det er sterkt, sier jeg. Det er sterkt, det er sterkt, det er sterkt, det er sterkt, det er sterkt. Og til slutt så ble jeg kalt inn på rektors kontor. Du må ikke gå rundt og si at det er så sterkt hele tiden, Ronald, sa han. Ja, men det er jo sterkt. Ja, men du må ikke si det, for det er noen som har blitt støtt av det her. Det er noen som har blitt støtt at du går rundt hele tiden og sier at det er sterkt. Så nå får du komme deg opp til han som ble så støtt av det greiene her, så må du be om tilgivelse.
Og jeg ville være lydig og nyfrelst som jeg var, men så gikk jeg opp, og så sto vi oppe på biblioteket, og så sto han der inne, og så, ja, så jeg får be deg om tilgivelse, da, sier jeg til henne, for at jeg går rundt og sier at det er sterkt, sier jeg til henne. Ja, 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 det var måte på liksom også alt det jeg sa, da, og alt det greiene her, da, og så kan jeg huske, så gikk jeg ut døra, så snudde jeg meg i døråpningen, vet du. Men det er knallstert, vet du, sa jeg til. Det er knallstert. Jeg kunne ikke ty meg. For du skjønner at når ordet blir knallstert for deg og meg, vet du, da kan vi ikke beholde det for oss selv. Da må vi bare bringe ordet ut hele tiden. Og du skjønner en ting. En ting er at jeg kan vitne om at Trond har opplevd, for eksempel. Men det sterkeste er at han sier det selv. Amen. Halleluja. Det er ingen som kan vitne så sterkt om din opplevelse med Gud som du kan. Neida, for han som bor i deg, han er større og sterkere enn han som bor i verden. Vær du bare riktig, frimodig og sterk. Denne lovens bok skal ikke vike fra din munn. Du skal grunne på den dag og natt, så du skal gjøre vel å gjøre etter alt det som er skrevet i den. Du skal ha lykke på dine veier, og da skal du gå klok fram. Har jeg ikke befalt deg, vær frimodig og sterk. Vel, frykt ikke, og vær ikke redd, for Herren din Gud er med deg i alt det du tar deg for deg. Halleluja! Jeg må si, jeg lærte en ting når jeg var nyfrelst. Du vet hva det var? Jeg ble overrasket, jeg har vel sagt det før kanskje. Men jeg ble litt overrasket, vet du, for jeg hadde blitt frelst og blitt født på ny, og jeg kjente jo det at det var himmel på jord, altså. Ikke sant? Men så kjente jeg det at det var litt mye groms opp i den toppen her enda. Det var litt mye groms opp i det der. Jeg tenkte litt for mye på gærne ting enda. Og så jeg begynte å lese Guds ord, og det er helt sant, jeg bare må si en ting. Hele første kvelden når jeg var frelst, tatt imot Jesus, så fikk jeg låne en Bibel, og jeg leste igjennom hele Nytestamentet på en kveld og natta med. For jeg kjente det at jeg må bli forvandlet i mitt sinn. Jeg ble overrasket av at jeg tatt imot Jesus, og likevel så var det så mye søppel der åtte. Vet du, jeg gjorde neste dag, leste igjennom hele Nytestamentet en gang til. Vet du, jeg gjorde det den tredje dagen. Leste hele Nytestamentet en gang til. Fjerde, femte og sjette dagen, og syvende dagen også, så leste jeg gjennom hele Nytestamentet hele tiden. Og da plutselig så kjente jeg bare, vente jeg bare gradvis, så forlot alt. Du vet, jeg var vokst opp i søppel. Jeg var vokst opp i søppel, jeg var 6-7 år, vet du, og sto i halv kune på jorden mens mora mi sto og velka de. Hallo? Ja. Hva? Jeg sa det at når jeg var liten, 5-6 år, så sto jeg ute på jordene, så holdt jeg kuene, mens mora mi satt under kua og melka de på natta. Det var ikke helt bra å bli lært opp sånn. Men jeg lærte mye lart som ikke jeg skulle, så jeg måtte legge alt sammen av meg. Jeg var veldig glad i mora mi og alt sånt, men det var mange ting som skjedde på den tiden der, så forferdelige ting. Jeg kunne skrive 3, 4, 5 bøker om det, men jeg kjenner at det gamle er forganget, og alt er blitt nytt, altså. Det som teller for meg, det er å være en ny skapning i Kristus Jesus, ikke sant? Men jeg vet en ting, det er så mye vondt i verden i dag, og djevelen han jobber det han kan. Men du skjønner, Gud har satt et folk her, vet du, på denne jorda, som må lære seg, og en ting, det Gud har lagt ansvar over på deg og meg. Og jeg tror en ting, at det du binder på jorden er bundet i himmelen, det du har løst på jorden, det er løst i himmelen. Jeg må lære meg også å gå, la ordet slippe ut av min munn, for Gud skaper det som jeg nevner. Hvis jeg går rundt og akker og ved, så blir det bare akker og ved. Går jeg rundt og syter og klager hele tiden, vet du, om omstendigheter og alt er så fælt og alt det greiene rundt meg, så blir det bare omstendigheter med akker og ved og slite seg fram. Jeg orker ikke sånt nå. Derfor så i den siste tiden også nå, så kjenner jeg det, ikke bare det at jeg tar opp Guds ord på nytt igjen, men jeg bare kjenner det at jeg vil ha et nytt møte med Jesus Kristus. Han talte til meg for snart tre år siden, nå gir jeg deg en ny start, Ronald sa han. Nå gir jeg deg en ny start, halleluja, tenkte jeg. Nå blir det himmel på Herre og himmel på Ronald, i Ronald Gunnarsens familie her borte. Da braka helvete løs. Og det er ikke sluttet enda. Men jeg vet en ting, det er en som er på seierslaget, og det er Ronald Gunnarsen. Uansett hva jeg opplever, uansett hva folk sier, uansett hva djevelen forsøker seg på, så har jeg gått over fra døden til livet, fra Satans makt og til Gud, og han som bor i meg er større og sterkere enn han som bor i verden.
Halleluja! Er du enig? Du skjønner, vi må lære oss også å bekjenne oss. Jeg sier troen kommer av bekjennelsen, det vet vi jo, ikke sant, alle sammen. Men i den siste tida så har jeg kjent at det er noe mer med denne troen. For du skjønner, troen, det er noe som blir født inn i meg. Den voksende troen, den får jeg ved å lese troens ord, ikke sant, og bekjenne med min munn. Men det alene fører ikke til seier. Du skjønner, det er det som er født av Gud i mitt liv. Det er det som fører fram til seier. For det bryter tvilen og vanskelighetene av gårde. Det som er født der, halleluja. Og hvis det er født seier i ditt liv, Astrid sa til meg, jeg var langt nede en periode, det er mange, mange år siden vi var nygifte på den tiden der, sånn. Og så kjente jeg bare, det var noe som reiste seg i kjerringa mi, vet du. Og så sto hun bare og peket opp og rett på meg og sa, Roland sa, du er født til seier. Har jeg aldri glemt. Jeg er født til seier. Jeg hører ikke lenger på skolelæreren min som sa, Ronald, du er født som en taper, du, Ronald. For eplet faller ikke så langt ifra stammen. Du er en taper, du. Det første jeg kjente når jeg ble frelst, tok imot Jesus, det var, Ronald, du er seiersherre. Du skal leve i seier. Halleluja, halleluja. Er det herlig å være frelst? Amen. Halleluja. Kura mashallah labadu andariha. Halleluja. Jeg ber, sier Efeserbrevet 1. Det står jo veldig mye sted. Jeg kommer ikke gjennom kvartparten av det jeg skal gjennom her. Men det er greit nok. Halleluja. Jeg ber om at vår Herre Jesus Kristi Gud, Herrens Far, må gi dere visdom og åpenbaring sånn til kunnskap om meg. Kan du huske en bok som heter Når dine penger ble verdiløse? Kan du huske de bøkene der? De ble spredd i millioner. Ja. Folk ville lese om når pengene mine ble verdiløse. For da gikk verden under. Da slapp djevelen virkelig løs, altså. Men du skjønner en ting, vet du. Det er alltid bakka imot meg, altså. Og min bekjennelse og min tro i mitt hjerte. Ikke sant? Det som jeg må bekjenne, det er jo hva som står i denne boka her. Det er jo soleklart. Jeg kan ikke det. Og ikke skal jeg kjempe meg fram, eller. For jeg kjenner at tida er inne for meg når jeg er for gammel til å kjempe meg fram på allting. Men jeg kan leve efter ordet. Og jeg kan si til Gud også, Gud, halleluja. Takker deg for at dette troens ord, det bor i mitt hjerte, det bor i min ånd. Jeg åpner min munn, og så lar jeg dette troens levende ordet fosse ut av min munn. Jeg bekjenner ikke sorg og tvil. I vårt hus er det forbudt å snakke om sykdom. Vi snakker ikke om sykdom, selvfølgelig kan vi be for og med hverandre når vi har et dårlig og kjipt og alt det greiene. Men jeg snakker om en sekulær bekjennelse, liksom en sånn en etterapning på alt det. Nei, jeg lurer på hva som kommer nå, jeg lurer på hva det er og hva det blir og det blir og det blir. Nei, jeg kjenner det at jeg kan ikke legge meg på den linja der. Jeg må få lov til å si til Jesus det at halleluja, det er du som er på seiersida. Jeg er på seiersida. Og det er du som har gjennomført en fullkommen seier. Halleluja. Amen. Og de dere opplyste, det står her, vet du, og gi dere opplyste øynene, så dere kan forstå hvilke håp han har kalt dere til, hvor rik på herligheten hans er, vær blant de hellige, og hvor overveldende stor hans makt er for oss som tror. Efter virksomheten av hans veldige kraft. Det var denne han viste på Kristus, da han reiste han opp igjen fra de døde og satte ham med sin høyre hånd i himmelen. Halleluja. Amen. Henger du litt med i kveld? Over all makt og myndighet, over alt velde og herredømme, over hvert navn som nevnes, ikke bare i denne verden, men også i den kommende verden, alt la han under hans føtter. Jeg lurer på hvorfor skal vi, og til skal vi få lov til å oppleve at Jesus seier på Golgata er min seier. Til skal jeg oppleve det. Når jeg tar imot det og går inn i det. Jeg slutter helt å tro på en overveldende bekjennelse. Jeg tror, jeg tror, jeg tror, jeg tror. Åh, jeg tror, jeg tror, jeg tror, jeg tror. Åh, jeg tror jeg skal få det til. Og så ligger tvilen i bakhauget på meg og hokker hele veien. Jeg tror på en tro som er født av Gud når jeg mater meg med troens ord. Jeg tror at Gud kan plante en troens ånd, miraklenes Gud. Han kan gjøre tegn, under og mirakler. Halleluja. Igjennom det som ingenting er. For å gjøre det skamme det som tror det er noe.
Gud kan bruke deg som aldri før, vet du. Halleluja. Jeg mener, nå er jeg 75 år. Vet du, jeg aldri gleder meg så etter å bli gammel som jeg er nå. Det knirker litt her og der altså. Men jeg sier en ting. Gud kan gjøre mer på de neste 5 årene enn han gjort på de andre 60-70 årene før. Kan han ikke det? Det er klart han kan det. Vil han det? Selvfølgelig vil han det. Halleluja. Amen. Tenk da vi står frem alle sammen her. Vitter om Irene fikk syn igjen. Halleluja. Ble fullkomne helbreda. Vi skal heller begynne å prise Herren. Men det er viktig for oss også, vet du, at vi ser at jeg har noe. Jeg må si det at jeg har bedt for familien min siden jeg var nyfrelst. Jeg trodde helt oppriktig, så trodde jeg at hele familien min ville bli frelst 14 dager etter jeg ble frelst. Jeg ga de 14 dager, da vil hele slekta mi bli frelst. Etter 50 år så er ikke frelst alle sammen enda. Men de kommer. De har ikke sjans til å slippe unna. Du og ditt hus skal bli frelst. Amen. Er du enig? Det er jo klart det. Hebreerbrevets forfatter sier, se her er jeg og de barn du har gitt meg. Jeg vil si, se her er jeg og hele min familie, Gud. Og alle de jeg har bedt for i alle år. Halleluja. Det er spennende å være frelst. Tror du det at vi skal stå i vekkelse her på Sion, Vans og Betania, Borhaug? Jeg tror det av hele mitt hjerte. Jeg tror det av hele mitt hjerte. Vi må bare ha tålmodighet. Og i den tålmodigheten så må vi be til Gud. Halleluja, vi må lære oss å rive til oss himmelenes rike med makt. Halleluja, eller trenge oss inn i himmelenes rike også. For vi har ikke kamp mot kjøtt og blod. Det er makter og myndigheter og fiendens velde som står oss imot hele tiden. Så du må ikke bli overrasket, vet du, over at naboen ikke hilser på deg enda, vet du. Du må ikke bli det. Du skjønner en ting, at du vet at naboen din er kanskje ikke frelst, vet du. Kanskje han er irritert på deg. Jeg har til og med allerede nå fått klage for naboen, vet du. Fordi at jeg hadde en sånn liten lyskaster på verandaen. Så. Halleluja. Men du vet at det er en fantastisk anledning å få lov til å be for dem, å få lov til å besigne dem, vet du, å få lov til å kjenne dem. Og det er jo et privilegium å få lov til å være sammen med Liv og Kjell. Nei, med Liv og Kjell, sier jeg med Margot og Kjell. Og de andre eldste brødrene og alt sammen. Og dere alle sammen, vi har blitt så glad i dere alle sammen her, at jeg må si det virker de. For jeg kjenner mange som ber, mange som står på, halleluja, og vi bakker hverandre opp, vet du. Vi tror det at denne menigheten her skal få lov til å oppleve og gå fra seier til seier og fra herlighet til herlighet. Halleluja. Tenk på den tiden når det kommer ut at vi blir ikke, du skjønner, jeg tror vi er for redde for verden noen ganger, ja. Det som har fått meg til å, når det gjelder verden, vet du hva det er? Kjell har jo sin måte å være på, det vet vi alle sammen. Det går ikke an å kopiere når du prøver aldri så mye. De må være født av Gud. Alt sammen må være født av Gud. Amen. Men jeg kjenner også det at han som bor i meg er større enn han som bor i verden. Jeg kjenner også det, vet du, Gud har sagt den samme kjærligheten i meg. Det er klart det. Det er ikke noe forskjell på det. Nei. Og jeg husker jeg strevde veldig glad. Jeg likte å gå på gata og evangelisere og sånn, snakke med folk. Og jeg bommet så mange ganger. Jeg møtte folk som spyttet meg i fjeset. De tok og sprutet øl på meg og allting. Og wow, jeg hadde lyst mest til å ta krølle de sammen og legge de i en viss plass. Ja, men det er sant. Men du vet at men jeg kunne jo ikke det, jeg vet, for jeg hadde jo Guds kjærlighet, og trodde jeg i hvert fall da at jeg hadde Guds kjærlighet, men jeg må innrømme det at jeg ba Gud å lukke øya en gang iblant, men det skjedde ikke noe, jeg har ikke gjort noe gærlig etter det. Men jeg kjente det, jeg måtte bli full av Guds kjærlighet. Halleluja. Og jeg sier til folk, så folk som jeg snakket med den dag i dag, og de sier det, jeg kan ikke tilgi Rona, for jeg har gått igjennom og stått et helvete på jord. Jeg håper det, alle så har vi gått igjennom det. Men så sier jeg til at det er lett å tilgi. Det er bare å se hva du selv er blitt tilgitt. Når du får se hva du er blitt tilgitt, så kjenner du det at det er nådens Gud som kommer inn til deg, og så kan du få lov til å bygge videre på den nåden der sånn. Halleluja. Tenk, Gud har satt oss over dere i sin elskede sønns rike. Halleluja. Han har satt oss til oss å forkynne evangeliet. Halleluja. Det sterkeste for meg er ikke å sitte på en prekestol. Eller stå på en prekestol. Aldri vært det sterkeste for meg. Og se hvor fin preken jeg kan holde. Aldri vært det sterkeste. Det kommer aldri til å bli det heller.
det sterkeste jeg opplever i mitt liv. Det er når jeg kan se det ufrelst inn i hvitøyet og fortelle han om Jesus. På en enkel måte. Og skal jeg se at det er noe som rører seg. Halleluja. Så kjenner du det napper. De kan si mot deg med sin munn, men du kjenner det er sådd noe inn i deres hjerter. For du skjønner, Gud, han la ned evigheten i alle menneskenes hjerter. Og den evigheten, den kan ikke, den ligger her, i den menneskenes ånd, vet du. Og den evigheten her forsøker menneskene å fylle opp med sex og arbeid og penger og gods og gull og et jag uten like, vet du. Og jeg ser liksom på TV noen ganger i noen klipp, jeg gidder ikke å se på det lenge, men jeg kjenner hvordan djevelen fôrer disse TV-kanalene. Med alt fra det ene til verste til det andre. Den ene heslige tingen etter den andre skal overta etter den andre tingen. Det er farlig å mate seg med det. Jeg vil i alle fall ikke mate meg med det. For jeg kjenner en ting at Gud har lagt inn i meg og skapt et rent hjerte i mitt indre. Halleluja. Og det hjertet er reservert for en person. Jesus Kristus. Amen. Halleluja. Korabashat obedi. Takk, Jesus. Jeg kommer til et vers, ja. Greier du de neste 20 år? Oi. Nei, vi skal ta noen få vers til her. Det skal vi gjøre, vet du. Synes du det er spennende å være frelst? Jeg skulle ønske jeg var yngre. Vet du hva? Om du så bare har 2 dager igjen, vet du. Så kan Gud bruke deg de 2 dagene. På underfullt vis. Amen. Du må bare ikke begrense en ubegrenset Gud. Du må aldri begrense en ubegrenset Gud. Jeg kjenner det at det er den nye starten min. Ja, halleluja. Jeg må si det at det er en ny start. For oss alle sammen. Det er det, Trond. Halleluja. Tenk på det. Halleluja. Tenk på det. Og om vi skulle reise herfra før tida, jeg tror ikke på det lenger da. Jeg tror at vi skal få lov til å leve. Jeg sier, jeg ba til Gud en gang når jeg var nyfrelst, og da jeg fikk se den elendigheten som var rundt meg i verden. Og så sier jeg det til Jesus, du må ikke komme, kom snart, står det i Bibelen, vet du. Kom snart. Nei, du må ikke komme nå, Jesus, sier jeg. Du må ikke komme nå. Jeg må ha mine med meg på veien. Jeg må ha de som jeg ber for med meg på veien. Du må ikke komme enda. Du må drøye det litt til. Halleluja. Med Guds time er det, vet du, da kommer de. Amen. Halleluja. Salig står det i Matteus 5. Jeg må ha med litt av det også. Er de som hungrer og tørster etter rettferdighet, de skal mettes. Du vet at alt det som står i denne boka her, det har vi har matet oss med det. Og vi hører i veldig sterk undervisning som vi kunne også gjøre kveld etter kveld. Halleluja. Men det er noe med dette med å lære seg å sette seg på pappas fang. Lære seg å sette seg der og høre hva Gud har å si i dag. Kan Gud tale til deg i dag, tror du? Vil han tale til deg? Ja, har vi talt til deg? Har vi talt til deg? Han taler til meg flere ganger i uka, så taler han. På mange forskjellige måter. Og jeg kjenner det at den største prekenen jeg kan være med å ha, det er å sette seg på pappas fang og høre hva han har å si. Amen. Halleluja. Koramachatodidi. Takk, Jesus. Din herlighet er stor, Herre. Tenk på det. Og det står en historie i Matteus 21. Det vil jeg gjerne ta fram for deg. I tempelet står i vers 14. Matteus 21:14. I tempelet kom de blinde og lamme til ham, og han helbredet dem. Men da ypperste prestene, du har aldri sett en glad ypperste prest. Har du gjort det noen gang? Eller en skriftlært? Nei. Og da ypperste prestene og de skriftlærde så de undergjerningene han gjorde, og barna som ropte i tempelet Hosianna, Davids sønn, da ble de herme. Og de sa til ham, hører du hva disse sier? Men Jesus sa til dem, ja, men har dere aldri lest?
Fra småbarns og diebarns munn har du berett deg lovprisning. Har dere aldri lest? Av diebarns munn har du berett deg lovprisning. Og da siterer Jesus salme 8 og vers 3. Og vet du hva det står der? Av småbarns og diebarns munn har du reist deg et vern for dine motstanderes skyld, for å stoppe munnen på fienden og den hevngjerrige. Jeg snakker med mange mennesker som ikke greier lovsang. Men du skjønner en ting. Du tror vel ikke det at vi skal synge i himmelen, kom til Golgata, du trette sjel. Tror du det? Jeg skal si deg en ting. De første 10 millioner åra så blir du opptatt bare med å tilbe Jesus. Garantert. Det er garantert. Så den makten som stopper munnen på fienden og den hevngjerrige, det er at vi lovpriser den levende Gud. Amen. Ja, for deg som er enig her. Ja, men det er sant, dere. I begynnelsen, når jeg var nyfrelst og satt og hørte på noen herlige søstre, vet du, satt og spilte og klunket på gitar og vrengte øyet, holdt jeg på, så jeg satt i en krok og bare kikket på, og rett opp. Det vrengte seg i meg. Jeg greide ikke å henge med, men jeg måtte gå ut om tilgivelse hver eneste kveld. For de var jo så herlige alle sammen allikevel, vet du. Men vet du, jeg forsto ikke hva det var. Men så plutselig så begynte jeg så å åpne meg. For jeg vet det er noe som heter både og, ikke sant? Det er klart det er, vet du. Halleluja, jeg liker herlig vekkelsesang her også, det gjør jeg virkelig. Men jeg må si det at jeg tilber Jesus mer enn noen gang. Jeg bare kjenner jeg tilber og takker ham. Jeg begynner alle mine bønner med å takke den levende Gud. Alle mine bønner begynner jeg i takksigelse innenfor den ådens trone. Halleluja, bare takke ham. Halleluja. Takker han for dere som sitter her. Prøver å huske de jeg har med navn. De som ikke jeg kan huske, det bare sier. Si og vennene sier. Halleluja. Amen. Og kjenner det at det er noe som løsner i mitt hjerte. Det er noe som sveller ut ifra mitt indre. Halleluja. Så kjenner jeg bare et enorm kjærlighet. Og Gud kommer til å, halleluja. Vi må bare gjøre det vi kan for å komme videre. Alle må komme videre. Jeg må komme videre. Du må komme videre. Halleluja. Har du problemer med ting med deg selv, vet du, så må du bare legge det på alteret. Halleluja. Hva var det Gud sa til Jeremia? Gå ned i pottebakerens hus, sa han. Og da kom de der til pottebakeren, så så han at pottebakeren gjorde sitt arbeid på skiva der, sånn. Men så står det at det gikk i sønder for pottebakeren. Det gikk i sønder. Det verket han holdt på med. Vet du hva det står? Så står det at han bøyde seg ned, og så tok han opp det som var i sønder. Og så la han det på skiven. Men denne gangen, så gjorde han et verk av det som han ville ha. Og det er det Gud også ønsker å gjøre med deg og meg. Han vil forme oss og danne oss til oss sånn som han vil ha oss. Jeg snakket med mange eldre mennesker, dere. Mange eldre mennesker. Det er mange som gruer seg for tiden fremover. Jeg er redd det også. Men du skjønner en ting, at jeg hadde bestemor en gang, så hun klaget, vet du, klaget på sønnene sine. Det var så gærlig, og det var så gærlig, og så gærlig. Ja, men bestemor, så du må takke Gud for at de er frelst. Takke Gud for at de er frelst. Tenk å forlåte det, du, å ha barn. Jeg har vært i familier der ingen er frelst noen ganger. Men jeg sier til deg som har ufrelste barn, du må bare begynne å prise Herren. Ikke hakk hua di. Det er godt det jeg sier. Ja. Pris Herren for deg. Legg dem på alteret hver eneste dag. Når du tar nattverden din hjemme, så legger du dem også opp i nattverdflokken, vet du. Halleluja. Så bare kjenner du det at du kan løfte dem fram for nådens trone. Og som jeg sier så mange ganger, de har ikke sjans til å slippe unna. De har ikke slags. Men halleluja, jeg tror på et seirende liv.
Jeg tror på et seirende budskap også, som vi har å komme med. Har vi ikke det? Det er jo vidunderlig å få lov til å tenke og privilegiert å få lov til å være her. Ikke sant? Det står til slutt, jeg skal runde av her nå, Matteus 16 her. Halleluja. Du vet at ordet er jo levende og virkekraftig. Vi lengter etter mer. Jeg ber hver dag om vekkelse. En utvidet vekkelse. Og den utvidet vekkelsen, det er at Guds ånd igjennom deg og meg vil nå de menneskene på utsida av dette lokalet her også. Amen. Jeg sitter også og ser, ja, når jeg sitter og følger med på en vekkelses... Det heter om, det jeg hører om, det handler om vekkelse. Og jeg sitter og sett på programmer, på programmer, på programmer, 15-20 programmer. Og så snakker man om en vekkelse som de aldri har vært med på selv. De har bare lest om den. De har hørt om den. Det er så viktig for deg og meg at når du og jeg går i bønn, for da er Gud ferdig med, og så former det og danner ditt hjerte, og da er vekkelsen et faktum. Forstod du den? Da er vekkelsen i faktum. Halleluja. Amen. Og da kommer du til å få oppleve og se at de du ber for, de blir satt i frihet. Halleluja. Jeg har besøkt noen gamle venner av meg når vi kom tilbake til Sørlandet. Og jeg synes det at ved et mirakel så er det noen få, 2-3 stykker som jeg gikk sammen med på kjøret før, som lever enda. Ellers så har jeg et fotoalbum hjemme. Og der har jeg bilder av cirka en, ja, snart 70 stykker, 67 stykker. Av mine gamle venner som er døde i dag. Noen av de ble frelst, mens andre vet jeg ikke om de ble frelst. Men jeg tror det at Gud ga meg også, jeg vet ikke om jeg får lov til å fortelle det nesten, men jeg tror ikke jeg har sagt det før, men jeg... Jeg har opplevd det i mitt liv, og det er noen år siden nå, men det har vært i flere år enda, og det var jeg fremdeles. Så sendte Gud meg til mennesker, som jeg skulle si fra til det at hvis ikke du vender om nå, så vil du dø. Og jeg tenkte med meg selv, jeg kan ikke komme med et sånt budskap, sa jeg til Gud. At hvis ikke du vender om, så vil du dø. Men så gjorde jeg det. Så gikk jeg til den første. Og jeg kom hjem til den. Og jeg hadde med meg en annen kamerat. Han bodde i Søgne. Og når vi kom det til, så sa jeg det til en del, så sa jeg navnet på nå. Jeg kjenner at Gud har talt om at du vet, jeg er blitt frelst, for du sier at det er nå. Jeg er ikke lenger den jeg var før, og jeg kjenner at Jesus elsker deg også så høyt, på samme måte som han elsker meg. Så han sier til meg at du må vende om nå, ellers så dør du. Og jeg glemmer aldri hvordan han bare løftet hendene, og så blåste den hele greia, og så lo han rått. Om natta kommer han da, så går han ut fra andre etasjet sitt i rommet. Han hadde andre etasjet i Søgne, noen og 30 år. Så går han rett ut av vinduet, og detter rett ned og brekker nakken. Jeg opplevde flere ganger. Jeg har 12 stykker som jeg ble sendt til på den tiden. 12 stykker. Og alle sammen er døde, unntatt én. Og han fikk jeg besøke nå for en del uker siden. Og jeg har aldri kjent det så åpen som noen gang, men det som jeg tror har holdt han åpen, våken, det er det at han har ligget spesielt på hjertet mitt i alle år. Og jeg slipper det ikke.
Jeg slipper det ikke. Hører du etter? Jeg slipper den ikke. Han har ikke sjans. Han har ikke sjans. Han kan banne, han kan stjæle, han kan slåss, han kan herje, han kan gjøre hva han vil. Han har ikke sjans. Har du noen sånne som du ber for på den måten? Du må begynne å se inn i ditt eget hjerte hva som er Guds vilje. For det er ikke bare tilfeldigheter at du lever, og han eller henne går på dødens vei. Du som er på himmelens vei, du er satt til å rope til himmelens Gud og forløse mennesker og sette plager i frihet. Halleluja. Det er veldig, veldig viktig. Vi må ikke bli møtekristne, dere. Vi må ikke bli predikantkristne heller. Vi må bli Jesus frelste. Vi må bli Jesus frelste. Halleluja. Halleluja. Jeg er så glad for en ting. Jeg er gift med verdens herligste kone. Hun har mye, mye større hjerte enn det jeg noen gang har hatt, tror jeg. Men det er godt å si det sånn, for vi har uendelig bra i sammen. Og det er veldig, vi har opplevd mye sterkt i sammen. Bestandig. Halleluja. Mennesker som har blitt frelst, helbredet, satt i frie. Vi har kjørt på. Halleluja. Vi kunne ikke ha fridager, vi vet det, før i gamle dager. Vi kunne ikke ha fridager, for tenk om Jesus kom på den dagen vi hadde fri. Det hadde ikke gått. Og så hadde vi ikke bedt med folk til frelse eller noen verdens ting. Så det gikk ikke. Neida, så vi kjørte vi fra, helt ifra Ålesund, vet du, og så kjørte ned til Fredrikstad på natta, satt opp teltet, så hadde vi teltmøte samme dag. Halleluja. Men vet du hva? Drøssevis av mennesker ble frelst. Det er så moro. Se, jeg kommer nedover hit nå, så treffer vi mennesker, vet du. Jeg må si, vi hadde et møte inne i Søgne her for en tid tilbake, noen måneder siden. Oasen. Der hadde vi et møte der. Og da hadde pastoren der, eller han som var pastor der, da han intervjuet meg da. Så spurte han, var ute i salen, var stappet fullt, var flere hundre mennesker der. Så spurte han, hvor mange er det som har vært på Roald Gunnarsens møter? Og der reiste de seg opp, vet du. Den ene etter den andre, halve salen. Og tårene bare rant på meg. Jeg kjente igjen folk som jeg hadde bedt med for 40 år siden til frelse. Vet du hva det er for noe? Det er nåde over nåde. Det er nåde. Men jeg sier det ting. Halleluja. Jeg skal stå i sterkere ting fra nå og fremover enn jeg noen gang har gjort. Og du og jeg skal stå i sammen. Halleluja. Vi må ikke bli sånne navlebusku av kristne. At vi bare ser hvordan vi har det, og vi skal ha det sånn og sånn. Nei, vi skal kjenne det at vi skal ha med oss de som blir frelst. Amen. Det er klart det. Halleluja. Halleluja. Gud har lagt noe annet på mitt hjerte også. Som jeg kjenner veldig sterkt for i den tiden vi går inn i nå. Og det er å be for syke. Tror du på å be for syke? Jeg kan ikke helbrede en flue engang. Men han som bor i meg, han kan helbrede. Og han vil helbrede. Han har all makt i himmel og på jord. Halleluja. Og han sier til meg, sa jeg ikke det, Ronald, om du vil tro, så skal du få se min herlighet. Hvem var det Jesus sa det til? Jo, han sa det til Martha og Maria. Deres bror Lazarus var død. Sa jeg det ikke, om du tror, skal du få se Guds herlighet. Og så gikk han bort til graven. Og så ropte han ut, Lazarus, kom ut. Og plutselig så sto Lazarus der. Jeg har vært i den graven. Jeg har vært i den graven. Og der den står foran den åpningen der. Og så går du ned et trapp inn i fjellet. Så kommer du ned til et platå. Og så går trappa innover sånn igjen. Og der nede lå Lazarus. Så når Jesus ropte, Lazarus, kom ut. Da kom Lazarus opp på graven av fjellet. Plutselig så sto han i åpningen. Så var han gjennomsurret av kledebånd. Han så det som en mumie der han stod. Og så sier Jesus noe veldig sterkt.
Så sier Jesus noe veldig sterkt til deg og til meg. Han sier, løs ham og la ham gå. Halleluja. Du vet hva? Jeg tror det at vi skal ta til oss og dra til oss Guds kraft og Guds herlighet, så skal vi få se den levende Gud i aksjon. Bare ikke begrens den levende Gud. Aldri begrens den. Han kan gjøre mirakler i dag, og han gjør mirakler i dag. Det, det som er så dumt er det at det er mange av oss vi har blitt så skuffet, og så sitter vi skrudd fast på den lille skuffelsen. Legg det bak da. Legg bak deg alle skuffelser, legg bak deg alt det du har misset på, og så strekker du deg ut igjen på nytt igjen. Amen. Halleluja. Halleluja. Kan vi ikke få en litt tilbedelse på oss her oppe på plattformen?